Dagsrevyen! TV-gæren! TV-syv! TV-maga! TV-idiot! TV-drink! TV-flipp! Nitrit! Kunstig hjerte! Kunstig nyre! Plastikkvitte! Gummipikk! Magasår! Hjernekreft! Stresskreft! Verdenskreft! Helautomatisk massasje! Hold opp med den forbannede skrikningen her! Hold kjeften på deg, ditt gamle vrak! Nå er jeg så opprørt at noe slikt i det hele tatt er mulig! Går det virkelig ikke an å ta med silkehandsker på sånne typer? Det er sprengkåte damer i nærheten, mann! Hvor? Har du ikke peil på å skrippe med hatten, da? Tenk deg hun på laken, da! Når hun skiller de der mjelkehvite låra sine, det må regne meg strengt, da. Du tar den bare bakfra, helt sikkert. Alt for kåt å ligge stille på ryggen. 15 kilo fitte minst. 15? Altså, der må det jo være 30. Jeg mener, trusestrikken står jo helspenn. Vi skal aldri sitte stille og finne oss i dette. Det må være et eller annet vi kan foreta oss. Skal du se på kukken, kjæringfaen? Stopp bussen! Å, Gud! Jaså, du beærer oss med et besøk. Finn! Nå må du komme før maten blir kald. Du kunne ikke tenke deg muligheten av å vaske hendene dine og greie håret ditt før du setter deg til bordet. Du ser ut som en lasaron. Det er ikke nødvendig å snakke til ham med den tonen. Jeg skal ikke ha griser her i huset. Hvor er Lassa? Sett deg ned. Spis maten din, og så blir du stor og sterk. Hvordan er det du holder gafferen henne? Du spiser jo ikke som folk, jo. Gafferen? Ja, du holder gafferen feil vei. Det er ingen som spiser på den måten, det. Jo, jeg spiser på den måten. Det ser du vel selv. Ikke ta den tonen der, da. Du må jo kunne svare når du snakker, da. Du skal ikke ta den frekke tonen her i huset, altså. Den kan du ta en annen plass. Kan det spille noen rolle hvordan jeg holder gafferen? Det viktigste er at jeg får i meg denne maten, da. Det spiller en rolle når du kommer ut blant folk, da, vet du. For da ser de at du har ikke lært å spise ordentlig. Ut blant folk, nå. Så du tror du spiser jævla vakkert, du, da? Er det noe feil på måten jeg spiser på? Ikke så jævla elegant at du gjør noe. Nå skal du være litt forsiktig, altså. For ellers så kommer det til å bli veldig varmt rundt øra dine. Forstår du det? Herregud, det kan da ikke være noe å sitte og krangle om. Kan du ikke være så snill og holde fred? Hva er det der? Hva er det der? Det er bare noen slintere som jeg ikke fikser å tygge. Er du klar over hva mat koster for noe? Visst faen er jeg det. Men så spis opp det du har fått, da. Jeg sa det var seit, ikke sant? Det blir ikke noe mindre seit for dem det er dyrt, vet du. For noe forbanna vas! Det finnes ingenting her i huset som ikke kan tygges! Vær så snill og hold fred! Prøv å tygge det der selv, da. Ta vekk gafferen. Jeg bare tenkte du kunne prøve, siden du virker så hyppig. Ta vekk den gafferen! Ålreit. Du viser ikke så mye som litt takknemlighet engang for at du kan komme hit og spise. Ja, takknemlighet nå. Takknemlighet, ja. Takknemlighet. Du har kanskje aldri hørt det ordet, va? Jeg kan ikke skjønne hva som er vitsen med sånn mat. Hva slags mat? Dessert. Det må da vel være noe annet du kan bruke penger til. Nei, men det er altså sjelden vi har sånn mat. Så jeg tenkte kanskje det kunne være litt hyggelig for en gang selv. Du kaster bort penger på møkk.
Kan ikke du kule ned et par hakka? Det her har ikke du noe med. Du sitter jo bare der og jævlig, ja. Du skal ikke snakke til faren min på den måten der. Å nei. Hvordan i helvete skal jeg snakke til deg da? Skal jeg sitte og se på at du prøver å ta livet av folk? Nå passer du kjeften din, ellers smeller det! Du sitter til alle er ferdig. Hva spiser du da? Sett deg ned! Kanskje du kan ha mer fin? Dette er altså takket for at jeg er født og kledder i 18 år. Vær så snill, Oddvar. Vær så snill! Jeg kommer hjem fra jobb. Og så får jeg gelé til middagen. Jeg skal ikke ha gelé til middagen, jeg skal ha mat til middagen. Hva faen er det du bruker penger til egentlig? Jeg skal ha mat, ikke en klump med gult stivnet vann. Forsøk å få det inn i grauthuet ditt, er du snill. Forstår du det? Det var jo bare for at vi skulle ha det litt hyggelig. Hyggelig? Er det det her du kaller hyggelig? Har du blitt sprøyta gæren? Nå har dere snylta på meg i 18 år, og så kommer du dissende med en geléklump til middagen. Fy faen, sier jeg. Det så du vel. Det er ikke sikkert. Kanskje han bare var redd? Nei, redd? Redd for hva da? Jeg vet ikke. Bare redd. Redd for alt. Er det noe vei? Nei da. Kom her. Nei, har jeg sagt. Kom her, jeg kvær snø. Jeg vil ikke. Ja, men så stikk til helvete der, skreppefaen, og stør ikke der og ser dum ut. Ja da! Få med deg de feite beina dine og hopp ned trappa da, for faen. Kom og Eva. Kom dere hjem til mamma og pappa, helvete snørunge. Fy faen, snakker om kjip stil. Røyke opp skitten og gå. Du vet faen ikke hva et knuff er en gang de skliene der. Kan det hende at du hadde minst, sånn? Da kunne jeg vel sagt det da. Ikke så litt for hun og peilen at du var kåt som en kanin, vel? Men hva faen tror du meg? At det blir budd på et blåst sånn uten videre? Herregud, det er jo ikke noe lydder som du kan få kjøpt for et påten heller, da. Det er ikke akkurat det, men. We'll be right back.